Riktig godt nyttår. Ja, året starter med tåke. Men det er ikke så iskaldt. Ja, det er ikke varmt heller, det mener jeg jo ikke, men det er bedre enn hva det har vært. Ingenting kan bli så gale som 2023. 2024 blir nok et mye bedre år. Jeg klarte jo å spise en midnattsgru, den er helt perfekt i går. Det kan du se på Twitch, og med snart så kan du se det på YouTube også, på kanalen til Varel på Twitch. Jeg skal få en lenke her på historier når det er klart. Så enda en gang, riktig godt nyttår. Håper dere mindre tåke hos deg. God morgen, her er Bære fra, ikke samme gale, nei, Fremtid var det i dag, ja. 1.1.2024. Så dere ser så, er det litt grann av skyer, men det skal nå forsvinne utover dagen. Temperaturen kommer til å ligge på rundt en 3-4-30 grader. Rundt 26 på natten. Godt nyttår alle sammen, så snakkes vi. Hei hei. Ja, velkommen til VR-bloggen. Vi sa i går at vi ikke fikk se nyttårsraketter på grunn av tåke. Men rundt midnatt i går så var det ikke tåke, så vi fikk se det. Det kan dere se på VR-bloggen på YouTube. Eller på TVarel på Twitch. For så vidt på YouTube, men jeg vil jo anbefale å se den på Twitch. For på YouTube det har jeg måttet lagt på litt sensur av hensyn til blokkeringer. Ligger på en tekst i bildet for å dekke til noe. Sånn er det. Ja, det er tåke nå, men det skal bli sol. Så kanskje det blir en tur senere. Kan jeg alltid håpe. Jeg vil bare en gang ønske alle et riktig godt nytt år. Og sende en bidrag hvis du har det. Sånn er livet. Et program for deg som har internett. Nå tog det et vedtak på å legge ned regjering. If you don't have any art, you're pretty much lost. Kan noen være så snill å slå av internett?